det for Sugar. Jeg vil jo bare hjelpe Sugar, selv om jeg vet går at når hun blir begeistret blir jeg like lykkelig som Sugar. Jeg vil bare at hun skal få sin kjærlighet hvor enn hun går. Sugar er av den typen som du så gjerne gjør hva som helst for. Når det gjelder Sugar, så kan hun få mitt siste øre. Det at hun er blond og helt deilig har intet med saken å gjøre. Her er den barmhjertige hjelper som slett ikke tenker på seg. Gjøre det for Sugar. Jeg vil jo bare hjelpe Sugar. Men er det galt at når jeg gjør det for Sugar, så gjør det nok noe med meg? Det er ikke bare noe du sier da, Joe. Hva? Sånn at du kan ha henne for deg selv. Jeg? Å ja, jeg så dere på bussen fra stasjonen, satt der og kniste og visket i hodet hele veien. Dere lånte jo til og med leppestift av hverandre. Men Jerry, hva er det du snakker om? Sugar og jeg, vi er vel som to søstre? Det siste hun kunne tenke seg nå, det er en saksofonist. Du sa det til og med selv, jeg ville ikke hatt en sjanse. Nei, skjønner du ikke, Jerry? Det er nå du har muligheten til å gjøre noe for et annet menneske. Det er nå hun har sjansen. Tenk om du blir den personen som sørger for at drømmene hennes går i oppfyllelse. Hun har en sjans nå, sin store sjans nå. Vi skal ta bort hver liten tvil fra hennes søte polske smil. Gjøre det for Sugar. Ja, det er klart. Jeg gjør jo hva som helst for Sugar. Selv om jeg vedgår at når hun blir begeistret, blir jeg like lykkelig som Sugar. Vi vil bare at hun skal få sin kjærlighet hvor hun går. Sugar er av den typen som du så gjerne gjør hva som helst for. Når det gjelder Sugar, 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 så kan hun få mitt siste øre. Jeg tar mitt siste øre. Det at hun er blond og helt deilig har intet med saken å gjøre. Her er den barmhjertige hjelper som slett ikke tenker på seg. Gjøre det for Sugar. Gjøre det for Sugar. Jeg vil jo bare hjelpe Sugar. Men er det galt at når jeg gjør det for Sugar, så gjør det nok noe med meg.